Nå står vi foran et forsøksfelt som lagt i en eng med faste kjørespor. Det et forsøksfelt som bunner ut i et prosjekt vi har på faste kjørespor i grovfôrproduksjon, som finansiert av midler over jordbruksavtalen. Og med den tanken at faste kjørespor kan bidra til å redusere klimagassutslipp fra landbruket. Og tanken da med faste kjørespor at vi får en bedre jordstruktur på større deler av jordet, hvor vi da får en bedre utnyttelse av gjødsla vi tilfører. Vi får bedre infiltrasjonsevne. Vi bevarer kløver lenger. Tanken er jo at faste kjørespor, når vi kjører mindre, så får vi en større avling, men også mer vekst under bakken, hvor at ikke vi får jordpakking av det. NLR-en engasjerer seg i faste kjørespor, for vi ser i grovfôrproduksjon så det enormt mye overkjøringer i løpet av en sesong. Og hvis man klarer å redusere overkjøringer og kjøringer på jorda, så har man jo et enormt avlingspotensial, og det mye forskning på faste kjørespor i verden, med litt få på grass. Men de få forsøkene som viser at det et avlingspotensial på rundt 35%. Så vi har engasjert oss i dette, og vi ser at det veldig bra for jordstruktur og jorda, og at det potensial for å øke avlingene. Dette forsøksfeltet vi står foran nå, så prøver vi da å simulere en grovfôrproduksjon hvor det blir kjørt over mange ganger. Da. Så her har vi kjørt hjul i hjul med to forskjellige traktortyngder. Og det skal vi da fortsette med nå i den sesongen som og så skal vi ta avlingsregistreringer og mye andre registreringer på jordkvalitet da. Prosjektet her ble opprinnelig startet i 2017, hvor vi egentlig hadde et år hvor vi sleit litt med å komme i gang. Vi visste ikke helt hvordan vi skulle måle. Det veldig vanskelig med biologi. Vi har ikke så mye gode målemetoder, og det jo aldri likt fra jordet til jordet. Så i 2018 så var vi i gang, men da kom jo ikke grasset. Så da fikk vi utsatt prosjektet et år, så prosjektet kommer til å gå fra start da, fra 2018 fram til 2022. Og vi har mål om å få inn noen internasjonale ressurser på en litt større fag da, og ellers ha mye mindre markdager rundt på Østlandet. Men også at vi henter inn mye utenlandsk litteratur og har lest oss veldig mye opp på faget da. Og prøver å samle inn erfaringer fra de gårdbrukerne som driver med dette her. Da det Jon Herman Vold Hansen i Våle som eier denne enga her. Og det jo egentlig du som også litt bakgrunn for at vi søkte om dette prosjektet her. For å finne litt mer hva vi kan forvente av faste kjørespor. Og du har jo allerede veldig mange erfaringer som du kan dele med oss. Ja, det var vel et møte i regi av NLR for noen år siden, som satt oss på sporet, holdt jeg på å si. Det var en svenske oppover som forklarte om faste kjørespor, og hvor mye det var å hente på faste kjørespor, og hvordan de gjorde det rundt omkring i verden. Og vi har jo hatt en dårlig samvittighet i lang tid, fordi at vi kjører minst mulig i frøengene våre, vi kjører minst mulig på kornarealene, og passer på å samle alt, sånn at vi ikke pakker, men i grasproduksjon så har det jo hele tiden vært en tyngre og tyngre redskap, veldig mange overkjøringer, vi skal ut på med husdyrgjødsel, og det har vært mye pakking, og det har vi jo lagt merke til når vi pløyer opp enga etter en 3-4 år, ikke sant? Det hardt å pløye, og det liksom ingen tvil om at det der vi har mest jordpakking, og høyst sannsynlig mest å hente på. For det jo større avling, det jo avlinga vi lever av, sånn at det er det som fokuset vårt. Og så driver du jo også økologisk, og da har jo kløvern et veldig viktig bidrag i jorda di. Kan du si noe om hvilke erfaringer du har med kløvern? Det jo ingen av grassplantene våre som liker å bli kjørt over. Og da tenker jeg ikke bare på den pakkinga nedover i jorda, men også den mekaniske behandlinga de får bare ved å bli tråkket på. Og kløveren kanskje særlig utsatt, særlig rødkløveren, som vi har i
som en viktig motor i økoenga, som sitter med ei rot, så kjører du stykker den, så har den på en måte, da det slutt. Så voksemåten til kløveren gjør jo at den kanskje har ekstra god effekt da, av de faste kjøresporene våre. Så vi også har vi jo egentlig ikke noe gode avlingstall. Vi litt for dårlige til å kjøre avlingsregistreringer selv, så jeg veldig glad for at Julie tar litt av den jobben da, og prøver å vise fram forskjellene. Sånn for oss så det jo for egen del, rett og slett da. Fint å se om det har noe for seg. Og etter hvert så har jo, når vi startet for dette femte sesongen med faste kjørespor, tror jeg. Og når vi startet så var det jo prisen på GPS-utstyr, og dette har jo bare gått nedover, så nå det jo liksom veldig lett å implementere og ta bare tilpasset til den maskinlinja du har. Vi tilpasset den gangen på 8 meter, så vi kjører med 8 meter faste kjørespor. Og inngangsbilletten var jo for 5 år siden som sagt litt høyere da. I forhold til at vi skulle oppgradere noen gamle traktorer med GPS og så videre, og en RTK-GPS med god nok nøyaktighet og repeterbart, så du kan komme igjen sesong etter sesong og år etter år. Kan du dra oss gjennom en vekstsesong med faste kjørespor fra start til siste høsting? Vi starter jo med gjødsling på våren. Med husdyrgjødsel, bløtmøkk, som vi kjører ut med slange her. Det har vi for så vidt gjort i 30 år snart, men bare de 5 siste med faste kjørespor, så da kjører vi på med en 16 meter bom, som passer til 8 meter systemet vårt. Vi har også kunstgjødselvifte, som vi bruker på de konvensjonelle arealene, og et pelletert hønsegjødsel på økoarealene, der vi kjører på 24 meter. Som blir jo da en 3 ganger bredden, som også veldig mye lettere å få til å gå opp i praksis. For når du skal da doble arbeidsbredden, så vil du få en feil mot kant, men med en 3 ganger bredden, så går alt opp. Så 24 meter hadde vært det ideelle, men 24 meters langebom er litt voldsomt, da, så vi kjører med den 16 meteren som vi har hatt hele veien egentlig. Ja, gjødsling på våren. Og da gjør jo ikke vi noe særlig mer. Vi kommer ikke tilbake med noe kjemi eller noe før vi kommer på førsteslåtten. Og da går slåttetraktoren med de faste kjøresporene programmert på GPS-en, sånn at han... Nå det jo ikke så lett å se kjøresporene selv om de har vært kjørt på i 2, 3, 4 år. Forhåpentligvis så skal de jo ikke synes sånn veldig godt, sånn at slåmaskintraktoren må gå med en GPS. Så kommer sprederiva, som kjører uten GPS egentlig, som bare kjører etter midtmaskin på det butterfly-settet som vi slår med. Og så kommer jeg gjerne med samleriva etterpå. Som går med en GPS, for da det jo et grønt teppe over hele her, og helt umulig å vite hvor man skal kjøre. Så slåmaskintraktoren og samleriva går med GPS. Og da kommer vi etter, vi kjører med en Klas Cargos pick-up-vogn, som kjører i strengen, og har fått streng beskjed om at han ikke kjører noen annen plass heller. Så det fullt midtveis, så fortsetter ut. Og kommer jeg ut av jordet uten å kjøre på kryss og tvers. Eller på jordet langt unna, eller når vi kjører ute hos andre, så det jo henne vi av gårde med pressene, og tilbyr faste kjørespor. Og hvis de ikke spesifiserer noe annet, så kjører vi jo faste kjørespor, for det jo også det enkleste sånn i forhold til at det da det gjennomtenkt, at du får de lengste vendingene, og det blir, ja, det rett og slett enkelt i tillegg. Etter grasset er tatt av, så det jo på med en ny runde med husdyrgjødsel. Og så repeterer vi det i 3 slått her. Hvor lenge det engene hos deg stort sett ligger? Stort sett 3 år. Ja. Og det litt i forhold til at vi driver jo
halvparten, litt over halvparten av arealet i korn. Sånn at vi pløyer jo halve arealet uansett. Så kostnaden hos oss er å frøse også. Sånn at det er ikke noe stor kostnad å legge om enga oftere hos oss. Og vi har ikke noe voldsomme utfordringer med stein og sånn, sånn at det gjør at vi kan jordarbeide ofte da, uten at det er noe økonomisk tap på en måte. Og det er de første engårene der som vi høster mest. Vi ser jo at det detter etter det. Jordarbeidingen, går den også etter noe faste spor? Nei, så langt er vi ikke kommet. Vi pløyer jo alt. Og kjører egentlig, den kornlinja vår er ikke, hensyn tar ikke de faste kjøresporene. For der har vi ikke maskiner som går opp på bredde i det hele tatt egentlig. Sånn at vi skulle jo gjerne ønske at det var sånn. Og det kan enda bli sånn på sikt, men per i dag så er det grasslinja som vi kjører i de faste kjøresporene. Og det er klart, da blir det jo gjerne i de områdene nærmest driftsenteret på en måte, som det er mest naturlig å ha grass på, fordi at vi høster hele avlinga, det er veldig mye transport, så vi vil ha det ganske nærme. Og der er vi jo bare to kornår, så er vi over på faste kjørespor igjen. Og du kan si det er jo ikke noe tung transport der i kornåra. Så vi føler jo liksom at vi har tatt vekk veldig mye belastning ved å kjøre grassåra i de faste kjøresporene. Så får vi se hva vi lander på etter hvert. Vi kan ikke ta alle investeringene i en runde. Men i løpet av de årene her, har du merket at jorda har forandret seg med tanke på hvor fort den tørker opp på våren, eller om du kommer ut på noe tidligere? Det er vanskelig å slå fast at det er sånn eller sånn, fordi at det er så stor forskjell på vekstsesongene, og vi er jo for dårlig til å registrere, rett og slett. Det er jo, som jeg sa, at da er vi glad for at vi har Norsk Landbruksrådgivning som kan hjelpe oss å peke på resultatene vi får, da. For vi er rett og slett for dårlig til å... Vi har jo en idé om at vann og husdyrgjødsel og alt trekker fortere ned. Vi får vannet fortere bort, vi får næringen fortere ned i bakken. Og at kjøresporene, vi kan kanskje kjøre på enda litt tidligere, litt fordi at vi får vekk. Vi har ikke overflatevann som står på toppen, det går raskere ned og finner grøftene. Samtidig så har vi jo en vei som er etablert, som du ikke ødelegger all verdens mye mer, for det er jo den første komprimeringen som tar de store luftporene. Og det er jo også hele ideen med at å få samlet det i ett spor, at det skal ikke være noe kjøring sånn ideelt sett da. Og det klarer vi stort sett å opprettholde. Men vi har ikke noe gode tal på at det virker. Vi sitter bare med en følelse at det... Ja, det er, men det er jo... Urovekkende mye som går på magefølelse her, da. Ser du noen utfordringer med et system med faste kjørespor i grovfordyrkinga? Det er jo det praktiske at vi får kjørespor som i et annet nivå enn resten av jordet. Sånn at vi måtte ta en justering av rivene, samleriva, og få den litt opp, sånn at den ikke dro med seg jord. For samtidig som at kjøresporet ligger litt under resten av jordet, så er jo også strukturen mellom kjøresporet, der er det jo porøst. Sånn at den vil jo liksom i tredje engåret, så det har jo skjedd ting der over vinteren og så videre, sånn at det er veldig lett å få med seg også. Så det er jo litt spennende i forhold til sporeproblematikken i melkeproduksjon da. Men... Er det også noen utfordringer med stubbehøyden da? At dere har gjort noen justeringer der, eller har det gått bra? Vi har stubba høyt tidligere også, så den har vi nok egentlig ikke justert, fordi at den ligger...
ligger nedpå og hviler nedpå bakken, kan du si. Mm. Men så hvorfor vi måtte justere riva, om det da på grunn av kjøresporet, eller fordi at jorda mer porøs, eller om det en kombinasjon. Men vi har i hvert fall prøvd å være nøye med å dra etter riva da. Å begynne med faste kjørespor kan jo være en veldig stor investering. Hvis man skal begynne ganske på scratch og ikke har så mye utstyr som går opp i opp, kan du fortelle litt mer om hvordan du har gjort det, og eventuelt om du har noen tanker til de som vurderer faste kjørespor, men ikke helt vet hvordan de skal legge opp det da? Det vi gjorde var jo også å ta utgangspunkt i de maskinene vi hadde. Og hvilke felles arbeidsbredder har vi på en måte? Hvordan går det opp? Vi kjører jo med en 9 meter slåmaskin, men kjører med 8 meter kjørespor. Så det er fordi at det passer best til riva. Alt må jo gå sammen. Så vi har jo hatt et maskinsamarbeid i mange år bakover med flere andre melkeprodusenter, og blant annet en i Sanne som vi har kjørt sammen med i mange år. Så vi har jo hele tiden tilpasset maskinparken, og så har vi i senere tid også gått inn i Hotvedt maskindrift, som gjør at de maskinene kan brukes effektivt på et større areal, som også gir grunnlag for litt hyppigere investeringer og litt andre investeringer enn det du kan gå på egen gård da. Å få litt større sikkerhet og driftssikkerhet også er jo et poeng i stedet for å slite helt ut. Men oppstarten var jo å tilpasse det vi hadde. Å ta utgangspunkt i det vi hadde, og det var husdyrgjødselkjøringa som gikk på 16 meter, og det var riva som var tilpasset 8 meter. Og da så vi jo for oss at ei sprøyte på 24 meter var overkommelig på de arealene vi driver. Og kunstgjødselvifta kunne vi enkelt tilpasse til det, sånn at det var en forholdsvis grei sak for oss egentlig. Men når det sagt, så har vi jo holdt kornlinja på utsida. Ja. Og det er jo en grunn til det. På sikt så vil det sikkert komme, men maskininvesteringer er jo en veldig stor del av regnestykket. Når vi ute i planteproduksjon. Så det drar mye på dekningsbidragskalkyla, så det jo om å gjøre å finne løsninger som gjør at den kan få dem ned og drive effektivt, men samtidig ha en operativ og fornuftig maskinpark da. Men før du begynte med faste kjørespor, var du bevisst på kjøremønstret ditt i grovfòrproduksjon? Ja, det vil jeg si. Det vil jeg si. Vi var bevisst på retningen, i hvert fall. Fordi at det er jo det første du legger merke til som sjåfør. At hvis en eller annen har kjørt på diagonalen, så blir du sittende sånn hver runde. Så i hvert fall retningen, men akkurat dekningen har vi jo ikke vært så bevisst på, ikke sant? Så det har vi ikke klart å være bevisst på. Så derfor så vi jo det i noen foredrag at de regnet seg frem til at vi kjørte over hele arealet halvannen gang. Og det er klart, det må jo påvirke avlinga på noe vis. Og vi ser også det at når vi har slått, så er jo veksten i gang med det samme. Og særlig på raigras og disse artene som virkelig starter der du kutta dem da, og ikke starter fra bånd igjen, så blir det veldig synlig at det jeg tror det er. Første slåtten så har vi ikke så mye utbytte av det, for da har vi hatt vinteren og vi har hatt mye godgjøring. Så det er på gjenveksten som vi ser avlingsøkninga. Og du kan si sånn som sesongen utvikler seg, så blir det jo bare mer og mer gjenvekst. Vi slår tidligere og tidligere, og vi tar flere slåtter, og mer av totalavlinga beror seg på gjenveksten. Så det er gjenveksten, og så er det jo da gjennom engeomløpet at de eldre engene holder lenger, har vi jo en tanke om. Kanskje vi kan strekke det litt. Og så er det jo den varige effekten av å ikke kjøre med tung redskap. For vi kjører jo fortsatt med tung redskap. Vi kjører bare på en definert del av jordet, eller mindre areal. Ja. Og så vil man jo tro at du også har
det jo anslå at du har en bedre rotvekst der hvor ikke det kjørt. Det mange forsøk som viser det at jordpakking reduserer jo rotveksten ekstremt, så du henter jo også næring fra dypere lag. Så vi, det nok mye å hente der også, både på vann og næring, med god rotvekst på grunn av lite kjøring. Du tar jo opp næring fra et større volum, og du tar opp vann fra et større volum, sånn at i sesonger som ikke er optimale, så vil du ha en større buffer å gå på, tror jeg da. Så får du bevise det. Ja, nå har vi tatt to spadestikk. En i kjøresporet, og en midt mellom kjøresporet. Og så ser vi forhåpentligvis forskjell da. For da, det vi forventer er jo at vi får et mer komprimert materiale, en mer større platestruktur i kjøresporet. At den naturlige strukturen er ødelagt. Mens vi har forhåpentligvis en grynstruktur her da, som gjør at det er masse plass her, luftvolum, og masse plass her for røttene å komme nedover, utvikle seg og få stort jordvolum å trekke opp vann og næring på. Nå er det jo litt tørt i bakken, så det er jo litt vanskelig å vurdere jorda når det er så tørt, men hvis jeg deler opp denne, så ser vi at den deler seg i store flater. For dette er jo fra kjøresporet, og vi får sånn type struktur. Den deler seg i ser at den er klemt sammen, og vi får en platestruktur. Nå er det jo mye rødt her i det hele tatt. Det ser fortsatt at det er en god del smårødt her, men det er en helt tydelig platestruktur, og det skulle jo nesten bare mangle med den trafikken vi driver med hver 8. meter. Mens i denne jordklumpen mellom kjøresporet, så er det ikke mulig å dele den på den måten. Den deler seg mer i fine jordaggregater, og du får ikke ikke noe tegn til at det er pakka her da. Her er det små og store røtter i hele jordvolumet. Det var ikke den rota vi hadde håpet å finne, men den trives den også. Her er det jo næringsrik jord. Vi er på en gård som det har vært svineproduksjon i mange, mange år. Sånn at det er høyt målinnhold og god næringsstatus i det hele tatt. Men sånn jordstrukturmessig så er jo forskjellen veldig tydelig. Ja. Her røster det fra hverandre. Og tanken er jo at vi skal ha, at vi med et sånt system så åpner vi den beste jorda som er mulig å få til i jordbruksproduksjon da, med faste kjørespor. Opprettholde best mulig jord på mest mulig areal. Ja. I stedet for at alt er egentlig halvdårlig. Og det er jo som vi snakket om i sted, at det er den første overkjøringen som tar de store luftporene. Det er luft som lar seg lett komprimere. De porene som står vann i, dem er jo som hydraulikk, holdt jeg på å si, dem lar seg ikke så lett komprimere, men de store luftporene, dem lar seg fort komprimere, og derfor så vil den første overkjøringen skvise ut mye av lufta og senke næringsomsetningen, rett og slett da. At det vil bli dårligere omsetning. Og det er jo spesielt viktig i økologisk produksjon da. At du har gode forhold for omsetning av organisk materiale. Sånn at det blir plantetilgjengelig næring. Det ser jo ut som det er veldig bra vekst her nå. Allikevel så har det vært tørt, så det er jo en liten stund til slått. Men når er det du ser for deg at første slåtten blir, og hvor mange ganger slår du denne enga her? Vi slår alle engene våre 3 ganger. Vi har normalt, ja, nå er det en litt sånn i brytningsfase, men vi har timotei-baserte enger. Den enga her er rein timotei, som vi snakket om, så den er, eller så godt som rein timotei, så den er litt spesiell i så måte, men vi slår alt 3 ganger, og det så jo ut å bli en veldig tidlig slått, lenge. Så
har det blitt vært ganske tørt I våres, og nå fikk vi en ordentlig kuldeperiode. Og det ser man også på grasset, at det litt sånn lilla I tuppene. Det tydelig preget av det kalde været. Og det skal vi vel egentlig være glad for, at vi har hatt litt kaldt vær nå. Fordi at hvis ikke så hadde det blitt en tidlig slått med dårlig avling. Ja. Da hadde plantene tvinget seg opp. Og nettopp, og vi skal være, når jeg sier at vi skal være glad for det kalde været, så det mest fordi at vi har lite vann. Hadde vi hatt nok vann, så hadde det vært greit nok. Da hadde plantene kommet opp og utnyttet sesongen maksimalt. Men når det såpass tørt som det har vært nå, så gjør det ingenting at vi fikk den kalde perioden som bremset litt. Så får vi håpe at vi får litt mer vann før førsteslåten. Det hadde vært fint. Men det, for all del, det ser veldig bra ut uansett. Og denne henga er en førsteårsring? Nei, andreårsring? Ja. Andreårsring. Ja. Det det. Nå skal jo vi følge denne henga her I et par år til. Så det blir jo spennende egentlig å se hvilken avling vi høster ut her. Men det jo et stort avlingspotensial bare vi får litt nedbør. Vi høster jo også, vi kjører jo flere plasser, og vi høster jo også veldig mange konvensjonelle henger. Og vil jo gjerne sammenligne de økoengene våre med de konvensjonelle. Og vi ser det at vi ligger noe under, kanskje 10-15%. Igjen så har vi kanskje ikke gode nok målinger, da, men sånn med det blotte øyet så ser vi at vi jamt over høster store avlinger, også økologisk. Og forventningen, ja, det vanskelig å tippe da, men 900 kilo tørrstoff. Og det kommer det svar på I løpet av sesongen, hvor mye du henter ut her. I NLR så har det de siste årene blitt satset veldig mye på presisjonsjordbruk, og det har blitt ansatt veldig mange som jobber kun med det. Vi har også investert I et dataverktøy som hjelper til med å legge kjøresporet på hvert enkelt skifte. Så vi akkurat I gang med å prøve ut nå da. Så vi det finnes allerede mye kompetanse på faste kjørespor I norsk landbruksrådgivning. Så hvis det noen som vil vite litt mer, så det bare å ta kontakt med den lokale enheten. Sånn jeg ser det, faste kjørespor for oss kanskje det enkeltgrepet vi kan gjøre som har størst utslag på dekningsbidragskalkyla I form av at vi øker, det I hvert fall potensialet for å øke avlingene så mye som forsøket tilsier, så det veldig lite annet vi kan gjøre som har den store effekten. Hvis det går hånd I hånd med reduserte klimagassutslipp, sånn at vi har en vinn-vinn-situasjon, så høres det smart ut. NLR sitt ønske jo det å vise, hvis det det, at dette kan være et nyttig klimatiltak I grovfôrproduksjon ved at du får en bedre jord og henter ut større avlinger. Da gjenstår det bare å ønske alle sammen lykke til med førsteslåtten og resten av vekstsesongen.